Hei, og velkommen tilbake til Fantasy Premier League. Og vi tok og gjorde et wildcard sist runde. Og så skulle jeg skynde meg å gjøre få sin Mendy var usikker, så tenkte jeg å bytte han til Walker. Og det greide jeg å gjøre akkurat for sent. Jeg drev på telefonen min mens jeg var i butikken. Og så hadde jeg plutselig brukt opp byttet mitt denne runden. Så denne runden min er transfer. Jeg kan ikke se det der kanskje. Jeg har i hvert fall gjort mitt transfer, og det er jeg får inn på Kyle Walker i stedet for Mendy. Så det var jævlig dritt. At jeg var så raskt ute, ville jeg heller kanskje ha skiftet den til en annen så lenge. Men akkurat fra forrige runde så var det meningen å bruke Walker i stedet for Mendy der. Men jeg fikk i hvert fall over snittet, 65 poeng. Snittet var på 52. Gameweek rank på 523. Da er vi totalt på 219.000 cirka. Helt greit det, men med et wildcard så burde jeg kanskje ha tatt mer poeng. Men vi fikk bra klaff på Crystal Palace forsvarerne som jeg tok inn. Tompkins greide å få på et gult kort. Men ellers så Wan-Bissaka fortsetter jo. Allison holdt 0, 6 poeng. Trippier 4 poeng. Det ble vel en assist der på han. Og så Sala 8, Frazier. De ble jo knust noe så. Jeg hadde jo så trua på Bournemouth, men Bournemouth har jeg tru på fremover også. Men de ble kjørt over av Burnley. Jeg tenkte at Burnley, der kommer de til å ta mye poeng. Så hadde vi Xhaka og Mané i tillegg her. Fikk ikke til noe spesielt. Fikk vel bare pluss for å holde nullen. Så da ble det 3 poeng på de. Vardy! Takk! Endelig en som traff litt ordentlig. 11 poeng på Vardy. Goal og assist og bonus og alt mulig rart. Aguero skårte Elvis også, så det ble 12 poeng på han. Siden han var kaptein. Dorte spilte jeg ikke, men han tok også bare 2 poeng, så det, jeg hadde jo mitt beste lag ut på. Stevens ute til 5. oktober. Ja, ja, det, men det er vel tanke på at Brighton har et bra er ute her mot City, det er helt greit. Og så 5. oktober så begynner den fine rekka til Brighton-spillerne, hvor Stevens kanskje kan ta noe. Han spiller litt defensivt der, men det er jo sånn at han blir jo bare brukt ved at han kommer inn på. I ligaen vår gikk jeg opp til 14. plass. På toppen så har vi en ny serieleder. Det er Fresh as Daisy med Sigurd Fonstad. 68 poeng tok han nå. Så hadde Roberts, Wan-Bissaka, Alonso. Det er jo ordentlig forsvar der. Så, så dytter han inn Mendy etter hvert. Og så har du Bennett. Der har jeg kjørt Doherty. Du har også kjørt en billig spiller fra Huddersfield. Jeg hadde jo ikke det. Eller hadde Vern, han var vel. Ja, samme faen. Kjørte Frazier, ja. Madison hadde jeg i tankene. Fikk den ikke innpå. Hazard, endelig gikk det dårlig for han, for min del. Jeg har jo jeg ser jo at han er sinnssykt god, men jeg tror at han kommer mer og mer til å være tredje sist, altså at han ikke får det, jeg vet ikke om jeg helt vil satse på han som en poengsanker gjennom hele sesongen. Sala, Aguero, selvfølgelig. Nei, ja, Sala. Der er Saha
Og Mitrovic. Mitrovic skårte igjen, selvfølgelig. Hadde en interne på jobben. Jeg kjørte, han bytta ut Wilson med Mitrovic, og jeg sa om Wilson skårer. Fordi eller jeg tok Wilson på grunn av programmet. Han tok Mitrovic på grunn av poengene, og han fikk rett. Han fikk mest poeng. Så får vi se heller i det lange løp. Eller så, Blaster FC 52 gikk på en smell der. Snitta. Har selvfølgelig forsvarsspillerne. Ikke noe forover. Har droppa Sala. Kjører Firmino. Jeg har ikke helt trua på at Firmino blir en sånn storskårer. Han skal skåre nok en del mål, men til 9 i pris så er det nok litt dyr, synes jeg. Richarlison er nok smart. Danny Ings, Southampton er nok ikke laget som kommer til å komme med mest poeng, så jeg ville vel ha byttet ut disse Southampton-spillerne. Det hadde jeg nok gjort. Og så har vi Bryne FK, Asbjørn Braut, 56, fikk ikke noe stor kamp han heller. Traff bra på keeperen, Hennessy, 8. Kappa Hazard på første runden han ikke spiller bra. Det var uheldig der. Trua på Wilson du også. Mitrovic, Aguero. Det er en grei rekke. Et sånn billig rekke. Egentlig. Silva. David Silva spilte ikke, nei. Gi en 5-0-seier over Cardiff. Han kunne nok ha skaffet deg mye poeng. Hadde han fått lov til å spille den kampen der. Jeg er jo selvfølgelig litt skeptisk på dine Watford-spillere, men det går nok bra. Så hadde vi en med mye poeng her. En true follower. Kåre Inge Andersen, 74. Det var vel ingen mer enn deg. Men du gikk på en smell med Fredrikstad. Outsiders from North. Dubvraka, ja, han har du jo nevnt at vi burde spille Newcastle-keeperen. Men det er andre gangen han holder nullen, faktisk. Hvordan er Newcastle kommer snart inn i et all right program, egentlig, faktisk. Og du vraka, hvor dyr er du? Det er bare jeg som ikke ser det. Bare rop litt høyere så jeg hører det. 5. Han har ikke gått opp eller ned igjen da. 5, og det er nok en keeper å få inn. I hvert fall med det programmet som kommer nå om etter de to neste rundene. Trent. Faktisk på rundens lag også. Veldig bra treffer. Robertson, Trippier. Mané, du har kjørt litt mer. Så Liverpool, som har så mye mål i kroppen, så har du kjørt dem defensivt, og de har jo vært pottet defensivt også. Nå er vel Van Dijk usikker til neste runde. Da blir det Matip Gomez. Det er nok litt mer usikkert, og det møter Chelsea. Så her, og du har Chelsea-forsvarsspillet her også, så der er mye Liverpool og Chelsea. To defensive. Kanté er jo litt mer offensiv, men skårer vel lite. Jorginho, han hadde jeg også i begynnelsen. Men de er nok for defensive, altså, til å kunne ta mye poeng opp igjennom. Nå får de på Kane og Aguero. Og Madison er bra, og Mitrovic har spilt bra. Da har jo sikkert, det er derfor du har disse defensive her. Fordi du har offret
mye på penger både foran og bak. Og da blir midtbanen litt dårligere. Men Kane nå framover, han Huddersfield, Cardiff, Westham. Tre superkamper der. Og så kan du switche, hvis du sparer opp til to bytter, da. Så switcher du og får det inn på Salah igjen. Jeg vet ikke om du har hatt Salah før. Men kjøre Salah da. Få ut Kane i noen kamper. Og så inn igjen her. Fra og med desember-programmet. Og da er det ikke mye å stoppe han før mars begynner. Det er noe som frister meg òg, og egentlig skulle jeg gjerne ha fått inn Kane. Nå har jeg gjort dette jævla byttet mitt, så det får jeg ikke gjort. Men spennende lag, altså. Du har satsa på at Liverpool skårer mye mål, og de innleggene kommer fra Robertson eller Arnold. Og så at man er med foran der. Det er mye egg i samme kurv, egentlig. Men jeg liker spissrekka di. Åssen har Fulham det framover? Fulham har et sånn par vanskelige nå, og så Men allikevel, er det noen som skal score på Fulham? Scorer Fulham et mål, så er det jo Mitrovic. Så jeg syns det er spennende lag. Dubravka bak der er også god. Skal vi se Transfer så er det jo ikke så mye for meg å gjøre, egentlig. Så egentlig står det mer på å sette opp laget. Og Begovic spilte jo ikke engang her for Bournemouth i den kampen der. Eller jo, nei, han spilte jo det. Han bare fikk fire i ræva, så han fikk null poeng. Her er det egentlig. Hvilken av disse keeperne kommer til å holde nullen? Jeg tror egentlig ingen kommer til å holde nullen. Det er vel størst sjanse for at Begovic holder nullen. Jeg merker at jeg prøver å finne et argumentasjon for ikke ta ut Alisson. Men Liverpool borte mot Chelsea, da skal jo Chelsea presse på framover. Vi skal jo hive mye folk framover. Det er sånn, hvis du tar han ut nå, så står det en superkamp. Og så får han mye poeng. Men jeg tror jeg gjør det her som et utgangspunkt. Setter inn Begovic der. Nå har jeg Crystal Palace-spillere som går opp i opp med spissene til Bournemouth. Så enten så får Bournemouth spissene poeng, eller så får forsvaret til Crystal Palace poeng. Jeg tror i hvert fall vi skal ha en på Walker. Jeg lurer på om vi må bytte flere her. Doherty mot Southampton. Kanskje jeg skulle ha satsa litt sånn. Da har jeg fordelt lite grann. Har nulla ut Frazier. Hvem scorer mest mål? Frazier eller Wilson? Og hvem spiller best bak? Og da har jo Wan-Bissaka, han har jo vel spilt seg inn i hjertene på alle som setter bonuspoeng. Så han er jo oppe i 9 bonuspoeng allerede. Tomkins, han har ingen bonuspoeng og dro på seg et gult kort sist. Og
er vel større sjanse for det denne gangen òg. Aguero må jeg vel nesten cappe mot Brighton. Vi har to Liverpool-spillere her sånn mot Chelsea. Borte mot Chelsea. Man aner jo aldri hvem av dem som scorer, men én av dem scorer. Skulle man ha tatt sjansen på at Wilson scorer mer enn Mané eller Salah? Eller Xhaka, da. Hun spiller mot Watford. I utgangspunktet en grei kamp for han kommer jo bare til å dra 3 poeng allikevel. Sjansen for at Wilson scorer er vel større. Tror kanskje vi kjører det laget her, og så får vi har jo ikke noe flere overganger. Får ikke gjort noe egentlig i forhold til det laget her. Og vi tenkte jo litt framover også. Liverpool-spillerne skal møte City neste gang, og så begynner det å bli litt bedre. Disse kan score mot hva som helst. Men har du mulighet nå, så ville jeg fått ut Salah og bytta han til Kane. Altså, nå tenker jeg siden han er veldig dyr og Kane er veldig dyr, så blir det mer sånn swap på det. At man får justert til det. Og så lar du Kane stå på i 3 kamper før du tar han av igjen. For Kane har 3 fine kamper akkurat nå. Liverpool har jo 2 tøffe og 1 fin. Og så får jo Liverpool et godt løp igjen etterpå. Så switche på de to hvis du har muligheten. Nå ødela jeg den muligheten for meg totalt. Jeg måtte eventuelt ha tatt en -4 for å få det til. Jeg har jo 0,4 i banken. Så jeg har jo ikke noen mulighet til å få inn på Kane 12,4. Jeg må nok bare la han kunne eventuelt ha bytta ut Salah neste runde. La meg ta -4 hit ved å ta ut en av de andre. Og Leicester har vel også et greit program her nå. Burde heller kanskje ha tenkt mer på å få Madison inn på midtbanen. Men han er 6-8. Ja. Nei, så jeg føler ikke at jeg får gjort så mye mer med det her laget. Det står my team. Står sånn inntil videre. Og så får dere skrike ut. Har jeg satt feil spillere på benken? Burde Alison ha stått? Hvorfor eventuelt? Og Tomkins kontra Wan-Bissaka, Xhaka, Frazier. Altså Ok. Ha en god helg. Ha en god fancy uke. Og så ses vi snart igjen. Så snakkes vi. Ha det godt.